For meg som designer så bor vi i et drømmeland. Inspirasjonskildene er mange. De er spektakulære. Og ikke minst unik. Nordic Flooring er et norsk design i særklasse. Og inspirert av fortiden, former Nordic Flooring fremtiden. Nå designer jeg min helt egen groove-kolleksjon for Nordic Flooring. Og fra mine hjemtrakter vil jeg formidle eventyrlige omgivelser rundt Atlanterhavsveien. En intens opplevelse hvor naturen er storslått og brutal. Og mitt mål er å ta ekte norsk design til nye høyder.